Høsten 2023 det kirkevalg i Norge samtidig med kommunevalget. Å bli valgt til menighetsråd, det en fin mulighet til å engasjere seg i oppvekstvilkår, sosialt arbeid og trosliv i ditt sogn og nærmiljø. Her i Vårdåsen myldrer det av mennesker nesten hver dag. I Vårdåsen kirkes barne- og ungdomskor samles 80 barn og unge hver uke. Koren bygd som en korskole, hvor barna i tillegg til sangglede og lek får musikkopplæring. Korarbeid i kirken som annet kirkelig arbeid, avhengig av frivillige. Som frivillig i menighetsarbeidet kan du i innsatsen for andre selv få en opplevelse av samhold, fellesskap og mening. Den opplevelsen har jeg som folkevalgt i menighetsrådet her hvor jeg bor. Derfor utfordrer jeg deg. Stiller du til valg? Her hos oss skjer det noe nesten hver eneste dag i uken. Vi har babysang, småbarnsang, tirsdagsmiddag. Vi har vår egen menighetsbarnehage. Vi har travle konfirmanter. Vi har et sangeri for voksne sangere. Vi har loppemarked og novembermarked, misjonsutvalg og travle og aktive eldre. Vi i menighetsrådet i Østenstad opptatt av nærmiljøet rundt oss, og nettopp å etterleve vår visjon og være den gode nabo. Nå det snart kirkevalg. Stiller du til valg? Som lokalpolitiker i Røyken ble jeg kjent med menighetsråd og fellesråd. Det førte meg nærmere kirken. Derfor stilte jeg til valg for Røyken menighetsråd og etter hvert til Asker kirkelig fellesråd. Engasjementet har gitt meg mulighet til å bidra til en levende, nær og tilgjengelig folkekirke. Nå spørsmålet, stiller du til valg? Menighetsrådene skal være bredt sammensatt av ulike folk med bakgrunn, erfaring og kompetanse. Men det aller viktigste, det at du ønsker å engasjere deg for kirken der du bor. At det kan bli litt mer himmel på jorda. En levende, nær og tilgjengelig kirke der du bor. Vi håper du vil stille til valg.